Nå framover ska vi ha om bærekraftig utvikling. Och siden vi hade om demografi i förrige periode, så passer det jo veldig bra at vi har om bærekraftig befolkningsvekst. Det handler om demografi. Det jo sånn at vi blir flere og flere, og alle mennesker de krever ressurser. Og når vi bruker ressurser, så går det ofte utover jorda, naturressursene. Hvordan skal vi greie å få en bærekraftig befolkningsvekst? Hvordan skal vi overleve på jorda? Og hvordan skal jorda greie å bære oss og barna våre, barnebarna, videre når vi blir kanskje 10, 12, kanskje 13 milliarder. Spesielt i FN og i mange land så er man opptatt av at alle skal ha et godt liv. Men det har en pris, for å ha et godt liv så må man ha mat, man må ha mye andre ting også ofte. Det som kanskje setter en stopper for at alle har et godt liv, eller får et godt liv, det er at noen er grådigere enn andre, noen tar mer enn andre. Og kapitalismen, altså det at det er penger som styrer mye i verden, det gjør at noen har mye penger, andre har lite penger, og da får de med mye penger mer ressurser enn de med få penger. Og det er litt sånn med kapitalismen at det gjør at verden blir litt mindre rettferdig, rett og slett. Bare tar det eksempelet her. Altså i Norge så bruker man 9,27 tonn per person i året. Og i Norge er vi 5,4 millioner mennesker, cirka. Og det blir 50 millioner tonn. Men i et land som Somalia, der det 16 millioner mennesker, der slipper de ut 0,05 tonn per person per år. Og det vil si at de har 800 000 tonn utslipp. Så de slipper ut veldig mye mindre enn nordmenn. Så en person i Norge bruker så mye som mange personer i Somalia. Derfor så må rike land få ned forbruket. Og veldig mange er opptatt av at man skal spise økologisk, at man skal spise plantebasert, og så videre og så videre. Det er bra det. Noe som kanskje er ekstra viktig er at man skal spise all den mat man har, altså ikke kaste så mye mat. Men det som kanskje er verst ved siden av flying, det blir ikke så mye av nå med korona, men det er at vi kjøper alt for mange ting. Når vi kjøper klær, så har det klesplagget brukt veldig mye naturressurser. Så kommer vi til barnefødsler. Da er det sånn at for ett barn i Norge så kan det fødes ganske mange barn i Somalia, uten at det påvirker jorda noe mer enn ett barn i Norge. Det som er med barnefødsler, det er at folk i rike land, de tar mer utdannelse. De lærer om prevensjon, og prevensjon er lov. De gifter seg senere, så da kan det hende at de er for gamle til å få så mange barn. Så planlegger de hvilke barn og hvor mange barn de skal ha. Ikke hvilke barn, da. Og noen stater styrer, for eksempel India, så får damer penger for å sterilisere seg, sånn at de ikke kan få flere barn. Og FN jobber for å begrense befolkningsveksten. De vil ha ca. 9 milliarder i 2050. Det kan bli vanskelig, for fra 2010 til 2020 nå, så har det steget med 1 milliard. Og hvis det fortsetter omtrent sånn, så vil vi nå 9 milliarder i 2035 cirka. Det er mye tidligere enn 2050. Siden mennesker har fått det bedre i verden den siste tida, så vokser befolkningen litt saktere. Så det er ikke sånn at befolkningen fortsetter å vokse like fort hele tiden.
For å få en bærekraftig befolkningsvekst, trenger vi en svakere befolkningsvekst. Altså at det ikke fortsetter å bli så mange mennesker i verden som nå. Vi må ha lavere forbruk, spesielt i rike land. Fattige folk må få det bedre, uten at de bruker så mye naturressurser, så at vi får balanse. Litt mer til de som er fattige, mye mindre til de som er rike. Og så må vi få en fornuftig og bærekraftig bruk av naturressursene. Vi må ikke bruke mer enn det vi trenger av jorda.